3, 2, 1, start innspilling. Hei, og velkommen til Hamar. Jeg heter Anette. Og jeg heter Mari. Og vi er veldig glad for å ha blitt invitert inn for å si noe om vårt mulighetsrom som ergoterapeuter for barn og unge i en kommune. Og vi synes det er veldig bra at ergoterapi og barns helse er med i landsmøteprogrammet i år. Vi liker det liksom praktisk, så det vi skal bruke den filmsnutten her på er å si noe om hvordan vi har jobbet og jobber på noen av områdene for å fremme vårt fag og vår viktige kunnskap i arbeid med barn i kommunene. Vi vet jo at ergoterapitjenestene rundt om i landet er organisert forskjellig fra kommune til kommune. Og for 5-6 år siden, da vi ble ansatt, så hadde vi en leder som ønsket å endre stillingene fra at alle ergoterapeutene jobbet med nesten alt, til å spesifisere litt mer hva vi skulle jobbe med. Så da, når jeg og Mari ble ansatt da for 5-6 år siden, så ble vi ansatt i egne stillinger for barn og unge. Og målet til lederen vår var jo at vi skulle ha litt mer effektive tjenester, vi skulle jobbe mer helhetlig på de områdene som vi hadde ansvar for, og vi skulle få en bedre kvalitet på det ansvaret vi fikk. Så vi var da to ergoterapeuter som ble ansatt for å jobbe med barn og unge, og det ser vi har vært veldig viktig for faglig utvikling, og det med å utvikle stillingene har vært helt nødvendig, fordi de stillingene var litt nyformet når vi fikk dem. Og det er mulig når man er to. Det har vært viktig å kunne være to stykker sparringspartnere for å på en måte finne de her effektive og gode måtene å jobbe på. Så nå er vi to ergoterapeuter som er organisert sammen med de andre helsetjenestene for barn og unge i Hamar under helsestasjon, sammen med lege, fysioterapeut, jordmor, helsesykepleiere og psykologer. Og vi har da en kommune, vi jobber i en kommune hvor tidlig innsats er noe man snakker om på alle nivå. Det er en satsning på barn og unge, og vi er ønsket inn i skolehelsetjenesten, i tverrfaglig skolehelsetjeneste. Det vi ser er at vi må være med å forme litt, fordi vi er et lite fag som kanskje ikke er så godt kjent for alle, så det å være med å forme litt veien, hvordan vi skal kunne bidra på mest mulig effektiv måte, er viktig. Det gjør jo at vi har en ramme rundt oss, vi har mange knagger å henge utvikling og faget vårt på i kommunen vår, og det er vi jo veldig glad for. Men det handler om å finne den muligheten til å kunne bidra med det vi kan. Og det har vi gjort både ved å jobbe på individnivå og systemnivå. Så her er grunnmuren vår som vi jobber utifra for å forme tjenesten vår. Og vi har brukt vår forståelse av faget og erfaringene vi hadde fra tidligere jobber, da vi jobbet mye på individnivå og på funksjon. Vi bruker også denne modellen når vi skal forklare hvilke tjenester vi har, og i forhold til både til familier og i forhold til samarbeidspartnere. Ja, og da vi begynte de her jobbene, det var et nytt system for oss begge to, så var det viktig for oss å på en måte forstå litt hva er det som er vårt ansvar, hvor på en måte går våre grenser for vår arbeidsstilling. Så da var det viktig for oss å jobbe litt med rammene. Vi fikk veldig mange forskjellige henvendelser, og da er det noe med på en måte finne ut av hvordan løser jeg dette her. Så vi har blant annet hatt en jobb hvor vi har jobbet med det med forventningsavklaring, spesielt i forhold til hjelpemidler. Og da vi lyktes ikke i å finne noen vedtak eller noen bestemmelser som sa at vi skulle være delaktige eller ha ansvar for veldig stor del av hjelpemiddelformidlingen. Derfor så stilte vi et spørsmål til vår leder på hva som er effektivt for tjenesten vår som helhet, men også for brukerne. Så det har endt opp i at vi har nå en tydelig ansvarsfordeling i forhold til formidling av hjelpemidler, fordelt på ergoterapi for barn, fysioterapi for barn, spesialpedagoger og pedagoger ute i barnehager og skoler, og hjelpemiddelteknikerne på lagret i kommunen. Vi har også utviklet en egen prioriteringsliste for barn og unge, som har litt mer fokus på
barnet, ferdigheter, individet og funksjon. Og viser da til den arbeidsmodellen som Mari snakket om i sted, at vi på en måte prøver å få fram det. Vi ser også at, eller vi har jobbet mye med, og når man får, begynner å jobbe med et barn som har behov for tiltak eller har mange ulike utfordringer, så har vi sett at det har vært viktig å komme fram og spørre hva er hovedaktivitetsproblemet for barnet. At vi tar en aktivitetsprioritering, og det ser vi har vært en fin måte for oss å komme inn på i arbeid med barna, hvor vi deltar på å prøve å prioritere og sette en ramme for hva er det vi begynner med nå. Og det er flott, det er veldig fint, Anette, for da drar vi jo i samme retning, både med familien og barnehage eller skole og andre samarbeidspartnere. Da kommer det veldig tydelig fram hva er det vi skal jobbe med nå. Ja. Ja, og vi har også laget et nytt henvisningsskjema som går på henvisning til ergoterapitjenesten for barn og unge, hvor vi får fram ikke bare hva slags hjelpemiddelartikkelnummer det er som skal fikses på, men hvor vi får fram aktivitetsproblemet, hvor vi etterspør hvilke områder og hvilke ferdigheter er det snakk om, at man ønsker ergoterapeutene inn. Og det gjør jo at vi får en henvendelse som er mer hvor vi blir spurt om faget vårt, og ikke konkret fikse noe. Og det tenker vi har vært veldig viktig, og det gjør, vi ser at henvendelsene endrer seg fra å være veldig spesifikke på fiksnivå, til å være mer at vi blir spurt om å komme med vår faglige vurdering og bidra i det faglige arbeidet. Og så tar vi, Anette, da en faglig vurdering på om vi skal tilrettelegge aktiviteten, eller om vi skal trene med barnet, eller om vi skal tilpasse omgivelsene. Mm. Eller alle de tre tingene. Og det ser vi at det med tilrettelegging er en veldig stor del av tiltakene vi jobber med. Men noe med å ta den ordentlige vurderingen først har vært viktig for oss for å på en måte eie det vi skal jobbe med. Ja. Vi har også hatt veldig fokus på at vi skal jobbe målrettet. Vi skal være enige med de rundt og med barnet. Hva er det som er hovedaktivitetsproblemet? Hva er det de ønsker å jobbe med? Og vi bidrar med hva vi kan gjøre for å komme dit man ønsker, har med alle rundt for å på en måte formulere og få en felles forståelse av hvordan man skal jobbe med den ferdigheten for eksempel, og så sette en evalueringsdato, sånn at man på en måte kan komme seg videre. Og det henger jo litt med i forhold til det med avslutte saker, at man har en helt konkret dato eller en tid for neste kontakt eller avsluttet tiltak, sånn at man på en måte kan komme seg litt videre, og det gjelder for oss, men det gjelder jo selvfølgelig mest for barnet og de rundt, at man har noe å jobbe til. Ja. Mm-hmm. Og i tillegg til å ramme oss inn, så har vi også måttet øke kunnskapen vår, så vi har søkt og lest og lært mye, mye nytt på de årene her. Vi har også gått på kurs, vi har hospitert hos andre barneergoterapeuter, vi har veiledet å få drøftet enkeltsaker med ergoterapeuten på habiliteringstjenesten. Vi er veldig takknemlige for metodeparmen som er utviklet av Bergen kommune. Den har vi brukt flittig. Vi har lært oss standardiserte kartleggingsverktøy som vi har vurdert som hensiktsmessig i vår praksis. Og den kunnskapen vi har søkt etter, det er jo kunnskap vi har trengt i de konkrete henvendelsene som vi har fått for å gjøre en faglig god jobb i de konkrete sakene. Så det er viktig for oss å få fram at vi på en måte har jobbet med bredden når vi har fått saken. I tillegg til å øke kunnskapen vår, har vi også markedsført tjenesten vår. Det har vi gjort både ved samtale med en kollega ved kaffemaskina, til å ha undervisning til samarbeidspartnere som BUP og barnevern og PPT og helsestasjon og fysioterapeutene. For vi brenner virkelig for hverdagsmestring for barn og unge, og vi erfarer og har erfart hvilken betydningsfull og utfyllende rolle vi har i barna og familiens hverdag i samarbeid med andre faggrupper. For det er når vi spør foreldre og hjelpere om hva de opplever som hovedaktivitetsproblemet, så er det veldig, veldig, veldig ofte mestring av hverdagsaktiviteter. Det er å kunne gå på do, kunne kle på seg selv, kunne spise uten søle.
Så målet med å markedsføre, det å gi informasjon om hverdagsmestring for barn og unge, og hvilke tjenester vi kan tilby i forhold til på individnivå og aktivitet, som den modellen som vi viste innledningsvis. For vi ergoterapeuter, vi mest kjent for tilrettelegging av omgivelsene. Så da bruker vi, så det har vært målet med markedsføringen vår. Det andre målet jo at vi så at vi fikk henvisninger for sent, så vi kom inn sent inn i sakene. Så da var det en måte å tenke at her må vi levere, her det behov for at vi leverer ergoterapitjenester tidligere. Så derfor ønsker vi også å gi informasjon om hvilke tjenester vi kan tilby på tidlig stadie. Mm-hmm. Vi var litt redde, Anette, for at vi skulle få veldig, veldig mange søkere, søknader, men det skjedde ikke over natta, men for ting tar tid. Men vi ser en veldig, veldig positiv endring når vi har jobbet systematisk sånn som vi har gjort. Mm, og endringen går jo på at henvendelsen etterspør faget vårt og en konkret gjenstand. Mm. Og det veldig viktig for å kunne gjøre en god jobb. Ja. Vi skal over nå til å si litt om hvordan vi har jobbet på systemnivå. Og det vi kan si da jo at vi har jobbet for å forankre det vi har gjort, jo da vi løftet det opp og gått til ledelsen. Så da vil vi fortelle litt om hva vi har gjort. Ja. Det ene tiltaket egentlig som vi har jobbet med tidligere, vi har jo jobbet med skrivedans som tiltak til enkeltbarn som vi har følt opp i tjenesten vår. Da har jo det vært utført i gruppen, det barnet har hatt skrivedans i gruppa si, førskolegruppa i barnehagen, så de andre barna på gruppa har vært med. Det vi så var, både vi og pedagogene var ganske raskt enige om at vi så at dette var veldig hensiktsmessig for alle barn på førskolegruppa. Og det, når vi så det, så sammen med pedagogene, så fremsnakket vi skrivedans til ledelsen i barnehage her i Hamar kommune, og viste til rammeplan for førskolebarn, og så at skrivedans egentlig dekket de fleste punktene. Så selv om barna har hatt masse bra innhold, så vi at vi kunne få til en kvalitetssikring med at det som på en måte skulle være litt sånn skolerettet, kunne være skrivedans. Så nå det sånn at barnehageledelsen har sagt at alle barn i førskolegruppene skal ha skrivedans i Hamar kommune. Og vi bidrar med å ha kurs for pedagogene, et praktisk endagskurs som gjør at man kan gå rett ut og ha det i førskolegruppa si. Og så følger vi fortsatt med de her enkeltbarna som trenger ergoterapitjenesten i tillegg. Og målet med skrivedans jo å vekke interessen til å tegne gjennom stimulering av flere sanser. Og gjennom å bidra med å ha det kurset, så tenker vi at vi bidrar med vår kunnskap. Vi gir masse av vårt fag inn, så det kan brukes på mye bredere i kommunen. Det jo økonomisk gunstig ved at det koster ingenting. Det koster 6 timer fri fra vanlig jobb for å delta på kurset. Vi får til et samarbeid på tvers av etatene i kommunen mellom skole, barnehage og helse. Og det synes vi veldig bra. Og så tenker vi at det en veldig fin brobygger fra barnehage til skole. Så det våre veldig gode argument for å drive skrivedans sånn som vi gjør det i Hamar kommune nå. Mm. Vi har utviklet hefte, aktive små hender 0-5 år. For vi opplevde at vi, når vi var ute i barnehager, så opplevde vi at vi gjentok oss selv om ting som var selvfølge for oss, og var ikke selvfølge for alle. Så med støtte og samarbeid med barnehageledelsen, så utvikler vi det heftet i forhold til kunnskapsdeling. Så da, målet det jo å spre kunnskap om hvordan barn kan utvikle selvstendighet, egenomsorgsferdigheter og finmotorikk. Og vi også, det står også i heftet når man kan henvise til ergoterapi. Vi tenker at det en kunnskapsdeling, og at det en fin hefte som kan ligge på bordet i lunsjen i barnehagene. Mm. Og med å øke noe kunnskap der, så ser vi også at vi kan få henvendelsene tidligere. For da kan man jo se når det eventuelt skulle være noen utfordringer. Eller at lavere terskel for at barnehageansatte kan ta en telefon til oss hvis de har noe å undre seg noe over. Mm. Det ofte lettere å ta en telefonkontakt hvis man har et kjent ansikt. Mm. Vi har også jobbet med undervisning på NTNU for ergoterapeuter, med mål om at vi skal ønske å inspirere flere til å bli barneergoterapeuter. Mm. Og det har vært veldig gøy å ha den undervisningen.
Kjempebra. Ergonomi også noe som jeg har jobbet med på systemnivå. Målet med det jo å dele kunnskap om ergonomi og fremme arbeidsmiljø for skoleelevene I kommunen. Vi var så heldige å få en henvendelse fra skoleledelsen I vår, hvor de etterspurte noen tips til elevene, ungdomsskoleelevene som satt hjemme på hjemmeskole. Og da lagde vi en liten filmsnutt med noen veldig enkle tips på hva man kan gjøre når man sitter hjemme for å få det litt bedre med kroppen. Og det var veldig positive tilbakemeldinger på det, og de tenker at det var en veldig fin måte å bidra på og nå fort ut til veldig mange på ting som vi synes viktig. Mm. Vi har gått I samarbeid med boligkontoret og utviklet boligrådgivningsgruppa. Og det var målet var å levere mer koordinerte tjenester I boligsaker. Og da kan vi drøfte saker, og vi kan reise ut sammen på boligoppdrag. Vi har også et felles dokumentasjonssystem som ansvarliggjør hvem som skal gjøre hva. Det brukeren selv, eller det boligkontoret, eller det vi barnehageterapeuter? Og det har vært veldig ryddig og hensiktsmessig og fint samarbeid. Mm. Og der vi var ute før, og sa, vi var kanskje ute og kartla, og så spurte brukeren om et eller annet I forhold til økonomi, eller tilskudd, eller ordninger, så måtte vi si, det vet jeg ikke. Og så sa kanskje boligkontoret det samme når de var ute og lurte på noe, hva kan jeg få tilrettelagt, hva kan jeg trenge? Så sa de også, vet ikke, men det å da komme sammen og reise ut, så tenker vi at det en veldig mye bedre kvalitet på den tjenesten vi leverer. Mm. Så det litt sånn som vi jobber på systemnivå. Vi skal avslutte med å si litt om mulighetsrommet, oppsummere litt. Mm. Og det vi erfarer at vi får jo ikke mer ressurser, og det det nok få som får. Men det å se på muligheten og måten vi jobber på, vi ser jo det at små endringer, det når man får en henvendelse, ikke bare gjøre det som står, men tenke hva ergoterapi her, hva mener jeg jeg kan bidra med, og gå ut med det, så ser vi at de små endringene I hver enkelt sak kan gjøre en stor forskjell på sikt. Og det å stoppe opp, det har vi gjort mye. Stoppe opp og tenke, dette lurt? Er dette den beste måten å gjøre det på? Det effektivt for Hamar kommune? Og ved å gjøre det, så tenker vi at vi kanskje kan utvikle man gjennom å stille de spørsmålene. Og det å by på samarbeid, og det å dele det man kan, bra. Det kan brukes videre, eller vi kan bidra mer. Så det å ha fokus på en hverdagsmestring for barn ser vi veldig nyttig. Det noe som etterspørres, og det anerkjennes veldig som viktig tema. Vi ser at det med fokus på egenomsorgsferdigheter noe barna vi jobber med trenger, og det det de voksne rundt spør om. Men det også å bidra med å dra det, selv om det kan være mange behov, dra det ned og tenke hva det som hovedaktivitetsproblemet, og begynne der, og heller jobbe videre med de andre tingene, litt sånn gradvis. Det ser vi veldig viktig. Vi tenker at det vi har snakket om nå har vært vår mulighet til å fremme faget vårt I Hamar kommune, og kunne delta med vår veldig viktige kunnskap om barn og barns helse. Yes. Mm-hmm. Så vi har, som du ser, så har du bildet We Can Do It. Den har vi plakat på kontoret vårt. Og så har vi litt sånn smådrops som vi har, hvis vi trenger litt påfyll. Hvis vi kjenner på at det butter litt imot, så tar vi oss en liten We Can Do It-drops. Yes. Da håper vi at vi har inspirert dere til å se mulighetsrommet for barn og unge. Så Og ta veldig gjerne kontakt. Vi veldig klare for både faglige diskusjoner og kunne bidra på enkeltsaker eller på noe større. Det at vi ergoterapeuter som jobber med barn og unge snakker sammen og kanskje etter hvert får en mer lik måte å jobbe på ute I kommunene, tenker vi en kjempekvalitet. Så vi veldig glad for at Ergoterapiforbundet også har fokus på dette her nå. Så blir det spennende å se hvor det går videre. Takk for oss. Takk for oss. Ha det.